Det var på tide med litt av video igjen. Og denne gangen skal vi snakke om deres første ligg. Folk sitter og jobber i alle rom i denne leiligheten i dag, så jeg kan ikke blæse musikk som jeg pleier. Så jeg får bare finne noe drittmusikk å legge på i ettertid i Final Cut. Long run now, red Corvette and my drop top down, calling up my digits in my Motorola and I'm Ta-da! Men da snart vi. Ikke skjedd enda, 20 år. Liker det. Skjedde i bobilen, foreldrene hans hørte oss og vi måtte ha praten etterpå. Kleint. Jeg sendte deg en melding. Ja. Er det noe du lurte på? Ja, jeg er ferdig til det. Jeg vil bare fordøye når det kommer inn. Ha det. Men ja, det kan jeg forstå er kleint. Jeg merker jo at jo eldre jeg blir, jo mer har jeg jo lyst til å på en måte utdanne barn og ungdom i hvordan kroppen funker, og jeg skjønner at det er kleint for barn, men jeg kan forstå at liksom voksne har lyst til å prøve å være gode forbilder og begynne å liksom snakke sakte men sikkert om prevensjon og alt det der. Så jeg skjønner at det er pinlig, spesielt når man er ung, men jeg tror man burde sette pris på det etterpå når man er ferdig med praten, for da har man liksom lært litt. Man får bare bite i det sure eplet og bare tenke at det er kleint, ja, men det går over. Fikk en av de kule gutta til å hoppe inn vinduet mitt full på natten. Vart i ett minutt. Åh. Men full? Du fikk en av de kule guttene til å hoppe inn vinduet ditt. Det er jo litt sånn filmaktig da. På en utedo. Her er vi tilbake igjen. Jeg vet ikke om dere husker det fra de forrige videoene hvor jeg leser opp det første ligg. Så er det en gjenganger, og det er disse doene. Om det er sentertoaletter, eller om det er utedoer. Jeg forstår ikke at du vil gi bort blomsten din på en utedo. Skjønner ikke. Rett og slett jævlig var stupforelsket i han fyren. Vi satt i sofaen hans og sa ikke en dritt i en halvtime, da sier han, skal vi gå på rommet? Vi gjorde det, så begynte vi å skulle ha sex. Skalla hodet i veggen, kondomen sprakk, og jeg begynte å blø. Han pratet aldri med meg igjen etter det. Men det tror jeg ikke har noe å si, for da fikk han endelig pult på en måte, og så da trengte han ikke det mer. Men kanskje han bare syntes situasjonen var ubehagelig og sykt klein. Men jeg tror jeg hadde fått litt pekkeren selv, men du fortjener jo en melding da, eller et eller annet, en forklaring på hvorfor han ikke tok kontakt igjen etter det. Det synes jeg. Men hvorfor skal det være sånn at liksom det øyeblikket som man som regel er mest nervøs over, hvorfor går det alltid til helvete? Er det fordi man er så nervøs, og fordi man overtenker alt hele tiden, og fordi at alt må være perfekt? Må være perfekt. Var med min beste venn, som også er jente, vet ikke om jeg fortsatt er jomfru eller ikke da. Som sagt, det er ikke noe jomfruhinne som sprekker, og så er det jo ikke sånn at hvis man er lesbisk, så blir man alltid jomfru, fordi man ikke blir penetrert av en pikk. Skjønner du hva jeg mener? Når man har hatt sex, enten om det er homofil sex, eller om det er lesbisk sex, eller hetero, sex, eller hva slags sex som helst, så er man ikke jomfru. Jomfru er bare en betegnelse på at man ikke har hatt sex. Ikke har vært intim, på en måte. Så om du har blitt penetrert eller ei. Sex er sex når man gnikker og tar på tiss og slikker og suger og sånn. I en bil i skogen med en random fyr fra Tinder. Jeg hadde vært livredd om jeg skulle møtt en fyr fra Tinder. Ikke i helvete. Men jeg hadde blitt med på en kjøretur inn i skogen som jomfru. Ahena. Men jeg hadde blitt, altså, min angst hadde tatt helt over. Jeg hadde blitt drept eller kidnappet eller et eller annet. Jeg hadde aldri turt det. Det var veldig ille, men det gikk bra. Og jeg var trygg, og jeg gjorde det med samtykke. Men jeg ble først spurt om jeg kunne komme til denne personen midt på natta. Og jeg svarte selvfølgelig ja, fordi jeg synes han er veldig kjekk og så videre. Han er eksen sin kompis. Litt forbidden rule there. Jeg stakk i hvert fall til han, og vi hadde det kos. Men det jeg ikke visste var at han hadde en kompis der, så vi endte opp med trekant. Og startet i doggy med bare litt foreplay. Det gjorde ganske slash litt ikke så veldig vondt i starten, men det gikk helt greit. Det var ganske bra sex egentlig, men vi hadde ikke trekant lenge, så endte opp med å pule en og en. Måtte til legen, så mamma de fant ut av det, og det var bare enda kleinere. Ok. Hæ? Her kommer man inn som en jomfru jente,
til to stykker. Det her er så langt fra noe jeg kunne gjort. Så jeg bare synes det er så shocking at folk tør å gjøre sånn. Ok, det er bra sexen var bra da, hvertfall. Romantisk ferie i London. Dritsøt fyr som snakker britisk. Aldri hørt fra igjen. Det der også er sånn typisk sånn filmmoment hvor en liten dame stikker på tur til utlandet, og så finner hun en romantic lover, og så bare blir det fryde gamme når man utvikler disse følelsene, fordi alt skjer så fort, og alt ligger til rette for at det ser så bra ut, og så bare drar man fra hverandre igjen, og så bare, ja, men briter, good job. Med eksen i bestemors seng, nei, men ew. Ew, that's nice. Har ikke enda. Guttevenner spør om jeg vil, men sier vet ikke. Vil vente til den jeg føler meg klar med. Og det har du helt rett i. Så veldig rart at det er gutt. Altså, ungdom er så kåte. De gjør faen av hva som helst for å få dyppet den der tissen sin inn i. Altså, jeg skjønner ikke. På gutterommet. Gutterommet, gutter. Var vondt, ikke deilig. Nei. Sånn er det jo ganske mange som føler seg, og man er jo gjerne ganske anstrengt når man skal ha sex for første gang, altså jeg skjønner, min første gang var heller ikke pleasant i det hele tatt. Men hva i alle dager? Skjedde et lekestativ i en lekepark? Var full og alt ble bare klønete, var med crushet da. Åja, oh, et lekestativ? Tenk på alle ungene som er der og tar på disse. Nei, synes ikke noe om det. Synes ikke noe om det i det hele tatt. Kreativt, for all del, men hvordan de svarte bananer er det man klarer å gjøre det i et lekestativ? Jeg skjønner ikke. Med en 17-åring i traktoren hennes. Det er veldig gøy. Vil ikke ha det? Nei. Trenger ikke ha det heller om man ikke vil. Så enkelt er det. En som spurte om jeg kom etter ett minutt og bomma på hullet flere ganger. Ja, han var vel stresset da, tenker jeg. Jeg skjønner jo det. Med en random mann på 50, ikke sant? Yes. Var overrasket over hvor lite jeg kjente. Innså senere at han ikke var inni, bare mellom låra. Dette husker jeg videre av å prate mye om i min jentegjeng da jeg var yngre. Eller yngre og yngre på ungdomsskolen da. Hvor man begynte å ha sex og da var det flere som sa det der med at han lå jo bare og gnei pikken mellom låra. Jeg turte ikke å si noe. 15 år gammel og resepsjonisten, jente, på ferie, turte Kreta med familien. Sikkert en drømme om for henne at hun kan drasse med seg turister inn på sitt eget lille hotellrom og ønske velkommen. 14 år, ikke lurt, vondt, mye blod, anbefales ikke å ligge med noen bare fordi det er kult. Jeg vet ikke om hun mener at det ikke er lurt å være 14 år når du har sex, noe jeg er så enig i, eller at det har blitt så normalt å ha sex uten samtykke at hun mener at hun ikke ble lurt til å ha sex. Det kan jo bety begge deler. Noe som nesten er litt trist hvis det er det siste hun mener. Bare sånn for å si det, så ble jeg ikke lurt, fordi det er så vanlig å bli lurt til å ha sex. Men jeg tror hun mener at det ikke er lurt å ha sex når man er 14 år. Fordi når man er 14 år, så gjør man det som regel fordi at man synes det er kult. Og selvfølgelig også fordi at man er jo nysgjerrig. Ja, jeg er enig. Skjer snart. På første date med han som nå er mannen min. Det gjorde meg veldig glad. Altså, jeg er veldig for ligge med så mange du vil. Bare liksom ta hensyn, bruk kondom, alt det der. Men jeg blir veldig glad når folk sier at det var med min første, og nå har vi vært sammen i 15 år, liksom. Det er jo noe inni deg som bare, åh, det finnes liksom true love, da. Ja, bra, nå blir jeg glad. I sjøen klokka 1 på natta. Det høres veldig koselig ut. Å ha sex ute i vannet når det er mørkt. Det er litt sånn romantisk når man bare er to stykker på mils avstand. Sitter og lager bølger i vannet på natta. Han prøvde å stikke den inn uten noe foreplay først. Han sa foreplay var for pingler. Jeg forstår jo det at du kan si det når du er en gutt. Fordi at for en gutt så trenger du bare å få en ståpikk. Men foreplay for jenter er like viktig som at tenk om du skulle hatt sex med en slapp pikk. Hvordan skulle du fått den inn i jenta? Det blir som at det blir sånn. Fordi for jenta så er ikke hun klar før hun er våt. Fordi da går det ikke an å ha sex. Da går ikke pikken inn fordi det er så tørt. Gutter får jo mye lettere ståpikk enn jenter blir våte som regel. Men det skulle vært som å stappe en bløt pikk inn i en fitteløse. Det går ikke. Var ikke kjærester, men han var en jeg stolte på. Måtte bruke olivenolje som glidemiddel. Oi, er det mulig? Går det an? Er det bra å få olivenolje inn i fifilifuf? Det klarer jeg ikke å se for meg. Jeg hadde aldri turt å putte annet enn glidemiddel. Ikke noe annet ville jeg putte inn i min fifilifuf, fordi det, jeg hadde vært så redd for å få noen bakterier eller noe sånt. Ja, ja, gikk det bra? Ja, Cola. Jeg ser at dere sponsorer alle andre influensere, bortsett fra hun som har markedsført drittbrusen deres gratis i 5 år. Visste dere forresten at når det er meetups, så får jeg masse cola, fordi folk vet at jeg elsker cola. Så kanskje dere kan også sponse den personen som faktisk elsker cola?
På en fest, masse 03. Jeg 06. Fikk husarrest i 2 måneder når mamma fant ut. Ok, men nå må jeg faktisk regne, fordi 03 høres veldig, veldig ungt ut. Men er det egentlig så ungt? Da du 18 år, da. Ok. Nei, men hun var ikke 18. Minus 3. 16. 18, 16. 15? 15, 16? Er 06-ere 15, 16 år? Stemmer det? Altså, det er fint. Jeg skjønner jo at folk vokser opp og sånn. Men jeg har liksom alltid følt meg som en 15-åring. Jeg føler meg som en 15-åring fanget i en 27 år gammel kropp. Inni her er jeg 15 år. Det er bare så rart å tenke på. Det er 12 år siden jeg var 15 år. Ja, jeg skjønner jo at du fikk husarrest. Det hadde jeg gjort det samme. Jeg hadde gjort det samme med min datter. Han heter, helvete, du skal leve i solibatet, du er 70, hadde jeg sagt. Skal følge med på den fra grava. Jeg var 16. Etterpå gikk han rundt og sa at jeg var dårlig i senga. Var jo første gangen. Å, herregud, det der er en sånn fyr som bare indirekte skal si at han har sex. Og grunnen til at han sier det er fordi at det var så dårlig. Men egentlig så vil han bare ha fram poeng om at han er så flink og la. Så teit. Så utrolig teit. I et telt på stranda. Ja, jeg har alltid lurt på hvordan er det å ha sex på stranda. Er det ikke masse sand og sånn? Inni et telt kanskje ikke, men litt det fester seg. Liksom sand fester seg under beina når man går inn i et telt. Og hvis du prøver å få det av, så er det jo sikkert alltid den sandkorn som inn i rumpa og i tissen og i navlen og overalt. Er det et sjakktrekk, tenker jeg. Ikke noe spesielt som skjedde, var bare fitte vondt. Det er det jo for enkelte. Så gjør det jævlig vondt, og mange tør ikke ha sex igjen etterpå. For de fleste så blir det bedre. Men man er som sagt veldig anspent. Som regel, mange er det første gangen de har sex, så da på en måte snurper tissen seg litt sammen og vil ikke slippe inn en pikk. Med kjæresten min er slutt nå, men angrer ikke et sekund, følte meg mer trygg. Kjipt å høre at dere ikke er sammen lenger, eller jeg vet jo ikke hva det var som gjorde at dere gjorde det slutt, men det er bra at de gjorde det med en kjæreste og henne var trygg på. Fikk den ikke inn først, måtte ta doggy og frøs som faen. Mye kos etterpå. Men for mange så er gjerne den kosen etter sexen like bra som selve sexen, fordi man føler seg så nære, og man er litt svett, og man er litt sånn sårbar og ømfintlig, og liker sånn kosig. På loftet der vi sov hos mormor og morfar med min nåværende kjæreste, 5 år siden. I love you guys. Det var helt tørt, pluss han ville ha anal dreit på meg. Det har jeg hørt kan skje, så veldig mange bæsjer jo før man skal ha analsex, for da på en måte får det ut. Everything. På en gressplen etter bryllup. Ok. Men de sier jo det sånn her, hvis man dater noen og sånn, så det, har man så lyst til å ha med den daten som en date når man skal i et bryllup. Fordi at det er så mye kjærlighet der, og så blir man nesten forelsket selv av all den kjærligheten. Så et sjakktrekk, hvis det er noen som er litt usikre på deg, eller dere er i en litt sånn startfase, ta med daten din på et bryllup, så blir det kjærlighet. Med kjæresten min hørte på Rihanna sin SNM, og alt var perfekt, til og med 2 runder. Se på det, hva musikk kan gjøre. Kondomen sprakk og måtte ta angrepille. Ja, det kan skje. Med min første kjæreste, ganske fint egentlig, men han var utro et par uker etterpå. Enkelte folk. På do med en fra fuckings chatroulette. Å, herregud, jeg husker det. Den nettsiden så utrolig godt. Vi satt så ofte på videregående og spilte, eller ikke spilte, men satt på chatroulette. Det er akkurat det samme som det her Omegle-greiene. Møtte folk hverandre fra chatroulette. Jeg trodde det bare var sånn her et sted hvor man bare gjorde narr av folk som gjorde rare ting. Men, yes, dere, det var videoen. Jeg håper at dere likte den. Gjerne gi meg en tommel opp og abonner på kanalen min. Vil dere ha en del, jeg tror det blir en del 4 neste gang, så skriv det i kommentarfeltet. I love you guys. Takk for at dere følger med på kanalen min, selv om jeg er en rar person. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!